Det kan være noe der. Ild, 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 ta det. Ja, han tok to skudd og ville ikke dette med vaskene var inne i bilene. Skal du ha vent på den landet da, så kan vi bli med. Vi skal nesten samme sted. Vi prøver å joine opp på min land, så får vi ikke lov å gå inn. Men vi tar en annen når vi kjører til, det går greit. Ha det. Brutt, ja, riktig dem, driver. Riktig dem. Kommer vi nå, i grønne posisjon. Er det så lurt da? Ja. Ja, det. Sigurd, vi kommer opp med en AGS. Hvor er din posisjon? Jeg er 50 meter fra borgen. Jeg har gått foran Livik. Jeg tok en liten kjent og har overlevd. Det ligger på. Der ble vi trenger i. Følger etter laven, eller? Ja, det er følt på. Bryter sikkert ned skjeven for å låte. Ja, litt mindre. Prøv å se om du kan se om de ligger nede. Ser du markeringen min? Ja. Bil! Ja, vi kommer inn med en LAV og en uavsett. Vi har armor på... Fortsett opp i skogen. Opp i skogen med... Rett foran meg, er det armor? Oppe. Ja, rett foran meg. Rett opp her øst nå. Det er avvendt her, hold. Jeg går frem og sikrer. Blir med opp, eller? Jeg bare sitter i bilen forløpig, jeg skal bare se om vi kan få den litt lengre opp her. Vi har rapportert om armor her, men nå ser vi hva finner. Da er jeg oppe ved bilen, ja, om 10 sekunder. Glimmer du det? Da har vi hele dagen. Da tar du gunner-posisjon i UA-17, da. Hadde du sett armor i sted, sa du? Ja, ja. Det var armor, altså en velt med MG på taket, altså en skikkelig sånn... Jeg vet ikke hva det kalles, tenkte jeg. Ikke en tank, tror jeg, men den skjøt jo alle oss der oppe. Rett foran der jeg markerte. What do you want us to do? Kill them all? Yes, sir! Yes, private. Roger! Først så ønsker jeg posisjonen på alle, faktisk. Command, det er Bravo. Kom inn. Vi har med oss en AGS-vogn helt opp i linje, trelinje vi combined opp, så gjør egentlig klar for å engasjere tungt inn mot muren. Og jeg bare går inn og observerer nå. Mottatt, se jo for Vodnik som er ute og herrer her. Charlie til command, vi er til høyre for Bravo. Ja, mottatt, hvor er Bravo? Der hvor de sa at de var. Hvor nå er det hjemme her enn? Her et sted, ja. Ok, fett. Vi må få posisjonert det våpenet, så vi har innsyn. Hvem er skjøt? Hva er god? Høyre skudd høyre. Høyre. Etter hans det. Nei, jeg tør ikke skyte sånn nært stein... ...på å si det sånn. Jeg er derfor tenkt stein, selv om grafikken sier noe annet. Jeg følger dere. Vi trekker oss... Ja. Ok, Bullet, hopp ut, og så tigeren blir med, nei, tigeren blir igjen. Nå går vi i front her, så har vi hatt deg som dekning, tigeren. Vi lar dere på høyre side av AGS-en her, lager linje, så trekker opp til muren, og så går Delta på venstre side. Og de som måtte være igjen, som ikke er i AGS-en, går imellom. Charlie er 25 meter fra tårnet med antenna på.
Ja, mottatt. Vi trekker inn på linje alle mann. Mottatt, det er kommandant. BM2 rett frem, er dere klare over det? BM2 rett frem. Skyt hvis du har den. Skyt hvis du har den. Det er ikke HQ-en dem, synes jeg. Vent da, jeg prøver da. Oi, lenger opp, lenger opp. Tusen takk, Shada. Dette er kjekt å være her. Høyre ild, høyre ild. En mer bullet. Målet er nå veggen. Hvor er Pia? Tigeren er løft enda høyre. Pip! Tigeren, ti på røyk, ti på røyk. Nei, jeg er i live. Jeg prøver å forsvare meg. Jeg har ti på 3,20. Tigeren, jeg trenger ild. Venstre, og nærmere venstre fra min posisjon. Nærmere, nærmere. Ja, de trakk til tigeren der. Mer venstre og kortere tigeren. Ja. Nei, sorry, hold til, hold til. Han er litt der. Blue on blue. Ja, ah, jeg var allerede nede. Bullet, er du oppe? Ja, jeg er 20 meter bak. Jeg er glad vi har en lege til å gjøre alt dette. Ok, da går til alle lag. Bravo går inn i kampen, jenter. Vi går inn. Harry. Jeg har med meg to RPG. Fortsett, trekk frem. Forsiktig. Vi skal ikke revive den. Nei, vi har, vi kan ikke. Oi, kontakt rett foran. Rett foran meg på hjørnet her. Min jæstre greier jeg også. Jeg har ikke visuelt på noe. Han lå 100 meter på diagonalt fra hjørnet fremover. Fairway, go beat. Jeg drev og skulle snakke med deg, sånn. Begynte å dukke opp. Jeg er i точке 063041. Inne i compounden, eller så? Jeg skader meg ikke det. Kan du hit i bullet? Nei. Ja, det var innifra, tror jeg. Selv på skrå, eller hva så er den. Ja, du ser den ikke sant? Han er rett inn der, det er en MG-stilling eller hva skal det være. Ja, så fort bullet er oppe så går vi, ikke sant? Bare elementet. Ja, ja, vi vet ikke hvor dere er, så vi må samle det. Ok, da har vi alle mannen oppe, ser du til, på kart. Takkert. Vi er til venstre for deg, Shaban. Helt på venstre åpningen her. Litt til venstre. Ja, sett til venstre. Det er meg og Rotta som er på vei. Da tar ikke vi opp til terpetleien, så vi stikker opp der. Vi bare følger meg. Og så tar du point. Ta point til tingene. Vi følger på. Charlie har sør-østre del av... Er det, har vi noen friendlies i nærheten av de pick-upene? Er det noen friendlies i nærheten av pick-upene? I nærheten av to store firkantede ildgreier er vi. Pickupper?
med våpen. Kom igjen, det er Bravo. Kom inn. Bravo følger nordlig vegg bortover og tar runden. Yttervegg. Du går opp som nummer to, du går litt... du er MG, nei, så da går du point, og så holder, du, holder vi veggen på vår venstre side hele veien bortover, og tigeren går nummer to. Så vil du ha MG i front her. Da venter jeg her. All weapons free. Kjør på tigeren, vi er i formasjon. Vi er klare. Følge... Bare følg ytterveggen, så ytterveggen på din venstre hele veien, så prøver vi å ta sirkelet. Så stikker hele området. Følge mur etter ham, videre. Ja. Da hører du. Bare snikle seg rundt alle mulige vegger. Vi skal sørge for at du ikke får noen i ræva. Bravo nærmer seg nå nord, helt nord, og trekker mot sør-øst igjen på innersiden. Mottatt. Det er helikopter. Ja, bekrefter det. Vær opp så vi kan få friendly på høyre nå. Ja, jeg ser i buks da. I midten. Ja, mottatt. Mottatt. Vi tar igjen full runde ved, og så trekker vi inn. Friendly, midt i... Friendly, friendly, friendly. Og så skyt da! Nå laste bilen. Vi går ut og rundt, ser vi ikke det? Det er masse friendlies som vokter her. Jeg har også fått gutt skikkelig av friendlies, hvertfall, ja. Det er friendlies, ja. Det er friendlies. Da er nok basen rimelig tømt. Så fremt vi har sett på toppen av disse greiene her. Ja, hei. Hallo. Jeg antar at du har med satchels. Ja, igjen. Nei. Jeg har satchels. Jeg har satchels. Ok. Kom an til tigeren, du får æren av å blåse det HQ-greiene. Søren, jeg hadde ikke likevel. Rawhide har tatt charges, hva trenger du å få blåst? HQ. Vår egen HQ? Svarte fana. Nei, grille HQ. Hva skjer da, gutta? Hva var det? Noe ble nettopp sprengt. Du er lenge særlig rundt her, altså. Noe svart veldig. Er det så FI i til venstre for oss? Livix, det er bra. Fyre her da. Men se til helvete, hold ild da, hvis vi skal sprenge dette, gutta. Bravo, trekk sør. Trekk sør av HQ. Typisk rotta, ass. Det lukta rotta lang vei. Jeg kan bare svare for mine egne menn, og Rotta ville aldri ha finnet på noe sånt noe tull mens det var andre levende mennesker i nærheten. Det er ikke den Rotta der, men den andre Rotta. Jenta er bra, og hvis dere vil overleve, så trekk sør. Det smeller snart. Jeg gjør meg inn i medikt-jente, jeg tror gøst. Charlie til commander, medikteltet er armert. Skjøt han litt ut da. Så sprengt for saken da. Nå får vi kanskje tenkt ut da. Nå må vi barrikadere oss litt der. Nei, jeg fikk den kompil. Så jeg hostet igjen. Ja, ok. Ja, men da har vi klart det. Ja, ok.